design for meg, det å utvikle et produkt, gjerne et helt nytt produkt, egentlig fra A til Å, og det vil si at man må kunne ganske mye. Og det var vel det første jeg lærte etter at jeg var ferdig med kunst- og håndverkskolen, det var at man for å kunne lage verdens beste produkt, da, som liksom det man hele tiden søker å gjøre, så må man kunne veldig mye om de ulike prosessene, og design viser seg da at det ganske komplekst og ganske omfattende, så man må vite mye om tilvirkningsprosesser og materialer og veldig masse forskjellig som da man lærer underveis. Og det vel nettopp det vi søker å gjøre, og prøver å gjøre komplekse produkter enkle å bruke, også med et utseende som dels fremhever funksjonen til produkter, men også gjør det fint å se på, rett og slett. Vi jobber mer eller mindre kun i team, og kreativiteten jo selvfølgelig en viktig del av prosessen, men bare en del av det. Veldig ofte så jo den oppgaven vi får av vår oppdragsgiver, den ganske definert, og den ofte delt i tre deler. Det ene kravspesifikasjonen, det som produktet skal rett og slett gjøre. Det andre tidslinjen, når skal produktet lanseres, når skal det leveres til sluttkunde, og når skal det tas i bruk. Og det tredje elementet, det hva skal det koste? Det vil si, hva skal produktet koste? Og det innbefatter også, hva skal utviklingsprosessen få koste? Og tar du de tre elementene, så blir det ganske rigide retningslinjer for hvordan du skal utvikle et produkt. Så midt oppi der, så skal du også bruke kreativitet i forhold til det å... Alle vil jo ha noe nytt. Alle vil jo ha en ny funksjon eller en ny side ved et produkt. Enten det en forbedring eller et helt nytt produkt vi snakker om. Så skal man alltid prøve å finne en ny måte å gjøre det på. Og det vel kanskje fordelen for oss som har holdt på noen år da, og gjort en del prosjekter, så har vi ganske mye erfaring som gjør at vi kan hente elementer fra noe vi har gjort tidligere inn i et nytt prosjekt. Her veldig skrot, veldig skrotete, men her har vi skunkwork, det vi kaller for skunkwork-bua. Der kjører vi kjappe prosjekter, altså rett og slett for å teste om vi har troa på det eller ikke. Så kan vi fort gå inn, bygge en modell, bygge en prototype, nettopp bare for å se om ideen fungerer, om vi har troa på det, og om det noe vi kan videreutvikle. Eller om det rett og slett en idé som man skal skrote. Blir det mye skroting? Ja, og det skal det bli. Mange gode ideer som fantastisk gode, men som viser seg kanskje være vanskelige. Eller alt jo, det ingenting som umulig, men det bare snakk om hvor mye tid og penger du har tenkt å bruke på det. Og det prøver vi å syrevaske i vår skunkwork-bu. Når man kjører en prosess, så innbefatter det veldig mange ulike disipliner og veldig mange ulike faser. Jeg kan vise litt på veggen der etterpå. Og der ser du litt av løpet i forhold til hvordan vi kjører prosjektet. Og det som jeg viser at den modellen, den stemmer veldig godt overens, uansett hva slags type produkt man skal utvikle. Og det vel det som også gjør at vi kan være i stand til å utvikle så mange ulike typer produkter som det du ser vi har gjort. Da. Fordi at prosessen og selve utviklingsmodellen ganske lik, ganske uavhengig av type produkt. Når det så gjelder å ta det videre, så det viktig, fordi at veldig ofte når man går fra den ene fasen til den andre fasen, så går man fra noe, og man går inn i noe nytt. Veldig ofte så løpet også lagt opp med milestones, som vi så fint kaller det på norsk, og med gateways, det vil si at man har på forhånd, før man begynte på den definerte fasen, så har man definert også hva man skal gjøre og hva man skal oppnå. Sånn at man, når man kommer til en gateway, så skal man på en måte ikke gå videre før man helt sikker på om man har oppnådd alt det som man allerede hadde definert i den fasen. Da. Og her jo veldig viktig å være litt ryddig, fordi at hvis man springer for fort, som veldig lett å gjøre når man blir gira i et prosjekt, så kan man miste en del viktige momenter som etterpå blir skadelidende, og da kan det være for sent å tilføre det inn i prosjektet og inn i produktet. Så det veldig viktig at man jobber også veldig strukturert. Så det her de mest vanlige da, oppgavene. Og så har vi da delt inn de i forskjellige faser. Sånn at man etter skoleboka, så skal man jo begynne her. Så skal man slutte der borte med et ferdig produkt. Det er jo veldig sjelden det skjer. Det har faktisk aldri skjedd, så lenge jeg kan huske. Men det nå uansett den måten vi ønsker å drive det på. Og selv om kanskje et prosjekt kommer inn her oppe, eller kanskje
till och med ännu senare går rätt in I ingenjöring. Så är den här modellen väldigt grej att ha som ett kommunikationsmedel och också inte minst för att dela det in I olika faser. Så här vill du då se olika milestones och då är det också viktigt att man inte glömmer det man lärde på skolan men att man försöker hålla sig I en disciplin eller I en fase för man går in till nästa för att börjar man att gå loop så kan det bli för det första väldigt dyrt, väldigt frustrerande och väldigt tidskrävande.